Internettet bort igjen, ja det var vel bare det som manglet nå. Kan ikke skrive kontrakt med kulepenn når det dreier seg om en million eller to. Abonnere på Dagens Næringsliv, har en gründer i meg med kraft og driv. Har plenty ideer å realisere, men det er ikke enkelt i bygda her. Å leve i ei treg bygde hardt, hvis du ligner på meg og er bygd for fart. Kom alt i verden for fulle seil. Det er ikke enkelt å være businessmann i et bortgjemt høl i avkrokland. Å leve i et treg bygde hardt, hvis du ligner på meg og er bygd for fart. Bygd for fart. For jeg er travel, stressa og ambisiøs. Alle ferdig fjøs. Har tenkt på å flytte London eller LA og spise kirsebær med stor sølvskjei. Skal på butikken og kjøpe verdenskart, hvis jeg bare har fått den der mopeden til å starte.